Hei. Jeg heter Maja. Jeg er 18 år, og det er jeg kjempeglad for. Og nei, tro meg, det er ikke fordi jeg endelig kan ta lappen, eller fordi jeg kan dra ut og kjøpe alkohol og drikke meg full. Nei, det er faktisk noe helt annet. Og hvis du vil gi meg bare noen minutter av din tid, vil jeg gjerne fortelle deg hva det er, og hvorfor det er viktig. I 2017 startet det som skulle vise seg å være et mareritt for meg og min familie. Det var da en anonym bekymringsmelding ble sendt til barnevernet. I den bekymringsmeldingen sto det at min mor var suicidal, og at dette kunne skade broren min og meg. En ting skal du vite, dette er på ingen måte sant. Men dette førte likevel til at barnevernet skapte sin egen teori, nemlig at moren min var mentalt syk, og at hun ikke var i stand til å ta vare på oss. De lette i hele 1,5 år i et forsøk på å finne noe som kunne støtte den hypotesen. Men letingen var forgjeves. Det var ingenting som kunne støtte den hypotesen. Det hele var ren diktning fra barnevernets side. Det er selvfølgelig kortversjonen, men dette er essensen i min historie. Og så lurer du kanskje på, ja, men hvorfor snakker du egentlig om dette? Jo, fordi dette er ikke greit. At staten bare tramper inn i min familie på den måten. At jeg som 16-åring er nødt til å finne meg i og bli fortalt at min mor er mentalt syk når det ikke er sant. Og da det ble min tur til å fortelle min historie, så ble jeg ikke hørt på. Fordi jeg har det faktisk bra hjemme. Familien min er noe av det beste som noensinne har hendt meg. De er de sterkeste og mest omtenksomme menneskene jeg noensinne har møtt. Men å kommunisere dette til barnevernet var som å snakke til veggen. Hvorfor hørte de ikke etter? Vår familie, spesielt min mor, har måttet kjempet hardt for våre rettigheter, og at de i noen som helst grad skulle bli ivaretatt. Hadde ikke moren min vært så ressurssterk som det hun er, hadde det nesten vært umulig å se for seg hvordan dette hadde endt. Uten denne personlige erfaringen ville jeg aldri ha trodd at noe slikt kunne skje i et land som Norge. Og jeg innser at dette ikke gjelder bare meg. Fordi mange av oss nordmenn tar det for gitt at systemet fungerer slik det skal. Jeg har hørt det så ofte. Vi i Norge må stå frem som et godt eksempel på nesten alt, uten unntak. Slik er det også her. Du har sikkert, akkurat som meg, hørt om krisehistoriene fra mediene. Ansvarsovertakelser, nådeløs tvang og mer. Og hver eneste gang det skjer, så hører jeg akkurat de samme unnskyldningene. Det er enkelttilfeller, ekstremtilfeller, kulturforskjeller og selvopptatte foreldre. Men er det virkelig det det er? Hvordan vet folk det så sikkert? Vi snakker gjerne varmt om hvordan barnevernet gjør så mye godt. At Norge gjør det så usedvanlig bra, og at vi virkelig bryr oss. Men det er ikke greit. For det er ikke bra, snilt eller omtenksomt å ikke gjøre noe med problemet. Det som er vanskelig, vondt og urettferdig. Hva om disse sakene ikke har noe grunnlag? Ja, hva om barnevernets involvering er problemet, og ikke familiene selv? Hvorfor ignorerer vi det? Snur oss og går motsatt vei? Er det det at vi ikke vil se? I fjor ble Norge dømt i flere saker i det som er kjent som EMD, den europeiske menneskerettsdomstol, for brudd på menneskerettigheter i forbindelse med norsk barnevern. Det sier en del. Men visste du i det hele tatt noe om dette? Jeg kan nesten ikke klandre deg om du ikke gjorde det. Fordi Norge tier og gjemmer det vekk. Media har ikke dekket det tilstrekkelig, og de færreste gir det den oppmerksomheten det virkelig fortjener. Politikere, ansatte i systemet, de bortforklarer det. Kommer med unnskyldninger, tar det ikke på alvor. Det er ikke greit. Da barnevernet kom inn i mitt liv, skremte det oss i familien. Vi skjønte jo ikke hva de drev med.
De truet med ansvarsovertakelse ved å vise til barnevernlovens paragraf 412. Vi skjønte etter hvert at barnevernet virkelig hadde makt til å kunne gjøre skade. Selv når den historien de baserte hele saken sin på bare var oppspinn. Hvordan kom de i det hele tatt frem til en slik konklusjon? Og hvorfor var det ingen andre enn oss som utfordret dem? Og det at de i det hele tatt truet, skal en offentlig etat virkelig behandle mennesker på den måten? Det er ikke greit. Det hele fremstår for meg som ironisk, men mer enn som så. Ja, dette er den lydløse, katastrofale ironi. Det er ironisk fordi ordene ikke samsvarer med handlingene, eller slik ting virkelig er. Det er katastrofalt fordi barnevernet holder menneskers skjebner i sine hender, og når de tar feil, kan de skade liv. Og det merkeligste av alt er at det er stille, lydløst. Ingen snakker om det. Blir foreldre snakket ned til og løyet om, slik systemet gjorde mot min mor? Har barns stemme virkelig så lite verdi i møte med barnevernet, slik jeg selv har opplevd? Og de som jobber i barnevernet, finner de virkelig på å true familier, også uten grunn, i flere tilfeller enn bare mitt? Jeg er endelig myndig. Jeg er voksen nå. Jeg er ikke lenger redd for at barnevernet kan gjøre noe mot meg. Derfor er jeg glad for å være 18 år. Er det virkelig slik det skal være? Manglende respekt, løgner, tvang og trusler, brudd på menneskerettigheter, er det virkelig ingen som vil se? Det er som om jeg lever i et land som sier at dette er greit. Men vet du hva? Det er ikke greit. Vi må begynne å ta et steg i riktig retning. Og det starter faktisk med å håndtere problemet før det blir verre. Og vi må begynne å snakke sammen, folkens. Snakke sammen om reelle ting, om reelle problemer, i stedet for å skyve til side de kritiske røstene. La oss legge fordommene bak oss og faktisk gjøre en forskjell. Det er alt jeg ber om. Så spre ordet, og fortell gjerne din egen historie. For stillheten må ta slutt. Vi må bryte den, og endelig lage litt lyd.